hallen såpass klar til konkurranse. Resten. Og i dag har vi trening. Og i morgen er det... Jeg håper det blir bra stemning, og at det kommer masse publikum og ser på oss konkurrere i morgen. Det gikk kjempebra. Eller gikk egentlig ganske bra. Det var bare ikke så bra i hopp. Og jeg tror Maria backer den. MCR, vi har banan, vi har eple. Og dette er da veldig bra for å få en god restitusjon til dagen i morgen. For den er veldig viktig. Jeg heter Scarlett Rennesund. Jeg 16 år. Jeg går på Oslo-tur. Sær? Ja, sær. Og jeg trener med de her. Hæ? Ja. Det er ikke så du bare i veien hele tiden. Og jeg går på... Jeg ble startet av Odin da, forstå. Vi er ferdig med treningen i dag. Testet apparatene. Tror det lei, så blir det faktisk testet apparatene på våre sted, selv om det er på hjemmebane. Fordi det eneste som er likt er bommen. Fordi skranken har vi det enn vi ikke pleier å ha, fordi det står på andre siden. Det står liksom der. Jo, at vi gjør egentlig ikke på den skranken vi vanligvis gjør på, fordi det står en skrank der eller det som funker. Så da bruker vi litt den i stedet for å flytte så mye. Bommen er lik. Fritsene har vi et annet fritsenegulv. Fordi vi er to på hver side, så bruker vi... Fordi guttene har det vi pleier å bruke, og så har vi det andre. Hopp, så har guttene også fått den hesten vi bruker, så vi bruker en annen litt eldre hest. Altså, hopp. Så det blir litt sånn testeapparatene for oss, selv om vi er på hjemmebane. Og det gikk egentlig greit i dag. Jeg gjorde ikke fritsene fordi jeg har liksom litt vondt. Da hadde jeg liksom ikke å pushe det og få enda mer vondt i morgen. Hopp. Planen var jo egentlig å prøve gjennom halvskru. Denne konkurransen. De fleste konkurransene, eller noen konkurranser, har fått veldig mye overskudd og har litt mye fart til bare en hel skru, så da ser man veldig muligheten at jeg kunne klart en 1,5 skru. Forhold til hvordan jeg gjorde hopp i dag, så tror jeg kanskje ikke det blir noe 1,5 skru. Litt fordi at når det er nye steder og nye sånne greier, så nøler jeg skikkelig. Og det er ikke sånn at jeg vil nøle. Hvis du skjønner, jeg vil liksom gi alt. Men hopp er jo en av de skummeleste tingene jeg vet om, så... Det ligger nok i liksom ubevisstheten min at jeg skal liksom alltid holde litt tilbake og se hvor jeg lander før jeg... Hvis du skjønner. Det var så sykt mange folk der i dag. Vi sto halvtime i kø i bom før det var vår tur, så da gjorde vi bare alt etter bomkjør. Eller alt på en gang. Nå får jeg masse blikk på denne kameraen, så nå legger jeg den ned. Hei alle sammen! Jeg er så heldig som har fått klær fra Chiquel. Jeg tenkte å vise dere nå hva jeg har fått. Altså, bare se på det skjortet her. Hvor fint det er. Det er så sykt deilig stoff. Sykt stretchy stoff. Og det som er så bra med Chiquel også, er jo at det er tollfritt. Her med denne genseren her. Sykt. Nå sier jeg sykt utrolig mye. Men denne genseren her er så behagelig. Jeg tror jeg har brukt den. Jeg lever på denne genseren her de siste dagene. Den er så behagelig. Så har vi denne buksa her. Jeg synes at fargen var så fin, så den måtte jeg bare bestille med meg hjem. Det er perfekt. Og cardigans er noe jeg ikke har så veldig mye av. Så når jeg så den her, så var jeg sånn, oh my god, den må jeg ha.
Ah, den her har så deilig og mykt stoff. Og er også perfekt nå til høsten. Og nå begynner det å bli kaldere. Utrolig mykt ullstoff, om man kan si det. Jeg skal linke til alle klærne under, så dere kan komme rett til siden og rett til klærne. Dere kan bruke koden MARIA20, så får dere 20% rabatt på ordren deres fra Chiquel, utenom salg og swimwear. Men det trenger man jo ikke nå uansett. Jeg er veldig fornøyd med klærne, de er superbehagelige. Nå har jeg dusjet, sitter jeg her en stund nå og redigert. Jeg skal prøve å laste opp vloggen fra Romania. Det er litt spennende når den kommer ut. Jeg håper dere liker den. Eller den er sikkert lagt ut by now, så jeg håper dere likte den. Spiste selvfølgelig tacos da, siden det er fredag. Men jeg sitter her hjemme, for vanligvis er jeg ikke vant til å ha konkurranse i Oslo. Eller vanligvis er det en sånn reismann, eller så... Ja, jeg vet danse på det heller. Jeg har helt glemt at vi har konkurranse i morgen. Jeg føler ikke på liksom konkurranse... Følelsen i hele tatt. Det er ikke rart jeg ikke føler på nå, men jo, egentlig burde jeg føle på nå. Vi snakkes i morgen. Klokka er 9:30. Nå skal jeg bare spise frokost. Jeg tenkte at dere skulle få være med på at jeg fikser meg til konkurranse etterpå. Da har vi en søting her da. Kom da! Kom da! Hei, vennen! Har ni vært ute? Å, du vil ha godteri, du? Nei, det får du ikke. Jeg har litt bamser, for å si det sånn. Oj, tog du med den som oj oj oj. Jeg hadde kommet hjem fra konkurranse, jeg måtte bare legge meg litt ut en gang. Jeg vant i dag! Jeg hadde en veldig bra konkurranse. Gjorde helskru opp i dag, det var jo også veldig bra. Ble ikke en halv. Det får vi ta en gang. Skranke var bra, bom var bra. Gjorde ikke salt og salto i dag. Skal gjøre den i morgen, tror jeg. Fritzone gjorde jeg 2-dobbel, og det var egentlig ganske greit. Eller det gikk egentlig veldig bra, og så kom jeg litt feil i siste hoppserie, fordi jeg landet litt sent i sangen eller noe, jeg vet ikke. Og så var jeg selvfølgelig sliten i banen, så jeg vet ikke om man bare har videoet det, men... Ja, det så helt klønt ut den serien hoppserien. Da fikk jeg ikke hoppserie, da fikk jeg masse trekk, så... Det var en liten bommert. Jeg kunne nesten falt på den der, men... Ja, jeg landet i hvert fall doblene mine, og det var jeg i hvert fall mest fornøyd med. Finaler i morgen. Tipper jeg har finaler i alle apparatene i morgen, så litt husk om jeg skal gjøre alle. Jeg har egentlig ikke pratet med Antone og Johanna. Veldig koselig, det var så mange som kom bort til oss etter konkurransen. Det var veldig hyggelig å ta bilder med dere, og de her mange som også hadde kjøpt de der klapp-plakatene til landslaget. Der er det sånn bilder også, så kan man brette de, og så lager det sånn lyd når man klapper sånn... Og så skriver man, er det sånn autografside på andre siden. Så det var veldig koselig dere som kom, hvis dere ser det her. Veldig koselig. Åh, det lyset her blinker alltid hver gang jeg skal ta på kamera. Da er det bare å smikse her. Og fikse seg. Skal jeg ta en liten transition. Da er jeg klar til å smikke deg klar. Da drar vi. Maria 3.
glemte helt å avslutte vloggen i går, etter Unni Haralds. Jeg håper det har vært en fin video å følge med på, selv om den kanskje ble litt kort. Jeg blir litt tysker, fordi jeg får liksom ikke filmet så mye siden man konkurranse, så drar man hjem, liksom. I dag er det mandag. Nå skal jeg til Haslehallen og filme video med Odin. Og så skal jeg slappe av i dag. I dag har vi fri, så det er ganske deilig. Jeg skal bestille sushi og litt sånn digg. Så takk for at du så på denne videoen. Like, subscribe og kommenter om det er noe dere lurer på, så snakkes vi neste video. Ha det!